Vi skal se på et nytt eksempel, der hvor vi bruker variabelskiftet for å finne den antideriverte. Det som er litt spesielt med det eksempelet her, er at det ender opp i en regel. Vi tenker oss at vi skal finne den antideriverte til følgende uttrykk. 1 delt på ax pluss b med hensyn på x. Da kjenner vi igjen nevneren her som den generelle ligningen for en rett linje. Problemet her er at hvis vi skal bruke den som kjerne, u, det er jo egentlig det eneste vi kan bruke som kjerne, så har vi ikke noen derivert noe sted. Det vi gjør da, det er et lite triks. Det vi gjør er å sette en del på a på utsiden, det er jo en konstant, og så får vi da a i telleren. Grunnen til det er at det vi egentlig gjør her er å gange med 1, fordi a delt på a er jo 1, så vi har ikke gjort noe. Og så sitter vi da med ax pluss b i nevneren. Hvis vi da velger dette som vår kjerne u, så ser vi at deriverer vi den, så har vi a. Så det er et lite triks her sånn. Så må vi huske på dx. La oss se først at u, det er ax pluss b. Og så skal vi finne u-derivert. Skriver vi som du dx. Og det blir jo bare a på den måten her. Så fremgangsmåten er helt lik som vi har sett i de andre eksemplene. Og da har vi følgende. Vi har 1 over a på utsiden av integrasjonstegnet. A, det er jo uderivert, du dx i telleren, og i nevneren så har vi u, og alt dette skal jo da integreres med hensyn på x. Og så kommer variabelskiftet, da ser vi at vi kan forkorte bort dx mot dx, og vi sitter igjen med 1 over a, integralet av 1 over u, du. Og dette er noe vi kan finne den antideriverte av på en ganske grei måte. Vi beholder konstanten på utsiden, og den antideriverte av 1 over u, da har vi regelen, antideriverte av 1 over x, og det kjenner vi igjen som ln til u pluss integrasjonskonstanten. Vi skriver om og setter inn for u her. Da ender vi opp med 1 over a ganget med ln til ax pluss b. Da har vi satt inn for u. Slik. Og så skal vi gange 1 over a med integrasjonskonstanten, men det blir bare en ny konstant, så vi setter bare c der. Og der har vi svaret på denne, men den her er ganske mye brukt, så her setter vi dette opp som en regel. Hvis vi skal finne den antideriverte av ax pluss b, 1 over ax pluss b, med hensyn på x, så blir regelen her at det er da 1 over a ganget med ln til ax pluss b pluss integrasjonskonstanten. Da, det er jo egentlig bare variabelskift vi gjør her, men det er greit å kanskje isolere den ut som en egen regel.